Welcome to the 3 a.m. lowdown. Å fy faen, det helt sykt det her. Den står og lager ut sånne fucking signaler, altså. Jeg står og filmer den nå. Skal jeg prøve det? Den helt sykt igjen. Skal du se på det? Ja, det det jeg bare faen videre på. Hva? Den stjernen som litt for mye belyst. Like, share, and subscribe, please. It helps out a lot. Thank you.